Yes, helt riktig. Dagens video handler om samarbeidet mellom Byggeland Bryggeri og ølbrygging.no, og det er sponset av ølbrygging.no. Det er din butikk for alt fra råvarer til det råeste innenfor PET, stål og treverk, og en del spesielle ølsett. For eksempel det vi skal se på i dag. Nå skal du få være med på en samtale med Torkjell fra Byggeland Bryggeri. Ikke bare skal vi prate om ølsettet og samarbeidet med ølbrygging.no, men vi skal ta for oss norsk tradisjonsøl, innfallsvinkler som en Torkjell bruker da han skal lage oppskrifter, og ja, litt generelle nyheter om bryggeri. Så jeg gir deg Torkjell fra Byggeland Bryggeri. Ja, hei og velkommen til deg, Torkjell, fra Byggeland Bryggeri. Tusen takk. Ja. Jeg bare lurte på, hva er det som skjer i Byggeland-verden om dagen, i ølverden? Det skjer veldig mye, faktisk. Vi har nettopp lansert to nye øl i februar. Det ene var et samarbeid med Sentral Bybryggeri i Flekkefjord. Det er en Imperial Brown Ale med Espe Kvekk. Og i tillegg så har vi jo hatt denne her For the Love of Kveik-serien gående, hvor vi først kom med framgaren. Så ideen bak den serien her er å prøve å gjenskape ølet der kveiking kommer fra, altså gården kommer fra. For eksempel framgaren da, det er et råøl, så da brygger vi råøl med egne råd, og så bruker den kveiken. Og her er det, her får du virkelig på en måte oppleve så godt vi greier da, tradisjonsøl og unike smakene til kveiken. Så den som ble lansert nå, den heter Raftevoll. Og det er kveiken til Terje Raftevoll i Hornindal. Det var den første Hornindalskveiken som ble viden kjent, så den er best kjent som Hornindalskveiken. Så det kommer veldig mange kveiker derfra. Og den selges også kommersielt fra Omega I som hothead. Så det er den som er kommet nå. Og vi er kjempefornøyd med dette. Det er helt nydelig. Jeg gleder meg til smaka. Det er jo en av de tingene som alltid er like moro, og er å drikke øl fra Byggeland, rett og slett. Jo, veldig spennende å få Byggeland bryggsett helt hemmet. Kan gjøre det hjemme, samtidig som T-skjorte, og det og du matcher. Det er jo helt klart en moro greie at dekk og ølbrygging.no går sammen og lager et sett som gjør tradisjonsbrygging så tilgjengelig for oss som er ivrige. Kan du si noe om designet? For den er vel ganske erketypisk Byggeland-stil? Ja, vi ønsker å bruke vår vanlige designer, Alexi. For det er en veldig sterk del av vår identitet. Og igjen så prøver vi alltid å fortelle litt om hva du får i innholdet. Så her har vi en mann som brygger typisk som de brygger i Voss med dette svære kobberkjelen over ild. Samtidig så har han en, vi gjorde det litt sånn magisk rundt den kveikringen da, som var en av de måtene vi har oppbevarte kveik på. Sånn at den svever litt magisk over der. Så, selve navnet Munngodt er jo et gammelt ord for sterk øl, rett og slett. Så igjen et ord som gjenspeiler produktet, da. Og denne T-skjorta, den er det mulig å bestille på ølbrygging.no. Og jeg har vært supert å jobbe sammen med de, og de var så positive til å liksom fremheve gårdsøl som en del av de sine ølsett, har sett at det har gitt ringvirkninger i dette her. At mange som har prøvd dette for første gang, og kanskje oppdager også noen av de andre ølene som er tilgjengelige, som for eksempel fra oss da. Det er jo, skal si, tre store stilarter vi har som vi kjenner godt til i gårdsbrygging, og det er jo
Voss Fossaøl, også kjent som Heima Brygg. Og så er det Kona fra Hornindal Sunnmøre-området, og så er det jo Stjørdalsølet. Så i dette tilfellet med et sånt ølsett, så var det viktig at det var tørrgjær. Og en av de få tørrgjærene som er tilgjengelig av kveik nå, det er Sigmund Gjernes sin Voss kveik. Så da falt valget på den, og dermed også stilen Vossaøl. Ja, og det er jo litt spennende, for hvordan er det du går fram spesifikt når du skal designe en sånn oppskrift? For den er jo ganske annerledes enn ja, i forhold til litteratur og i forhold til alt som er hvis den skal researche en sånn oppskrift. Det. Ja, det er to hovedforskjellene mellom Vossaøl og Kornøl er jo at Vossaøl kokes lenge, mens Kornøl det er råøl, altså ukokt, og det er jo en ganske enorm forskjell. Så her, det som er med Heima Brygg i Voss, det er at de koker vørter veldig lenge, gjerne flere timer, og da skjer det en karamellisering i den koken. Så når vi designer denne oppskriften her, så regner vi ikke med at kanskje alle vil koke ned i mange timer. Så for å få noe av den karamelliseringen og litt smaken av karamell, så har vi heller litt karamellmalt i maltbasen. Hovedgrunnen til at de koker det ned i Voss er vel hovedsakelig for å få det sterkt, vil jeg tro. Så er den karamelliseringen kanskje en bonus. Ellers er det jo alltid bankers at du skal lage en einerlog, som du da mesker inn med i stedet for bare vanlig varmt vann. Og så er det jo da pitch-temperatur som er ganske som kanskje er uvant for veldig mange, og da er det jo også veldig grovt sett at Voss pitcher rundt 40 grader, så det er jo de store forskjellene som peker seg ut fra kanskje andre ølstiler sånn umiddelbart. Og når du tenker einelog, mye nå snakker vi jo tradisjonelt. Hvor mye einerkvister tenker du? Altså, hvor mye til eineren skal skinne gjennom i oppskriften? Det er veldig smak og behag. Så hvor mye einersmak du foretrekker, det kan du egentlig prøve deg litt fram på. Mm. Det som er litt viktig er hvordan du lager einerlogen, egentlig. For at den ikke skal bli for besk, for eksempel. Jeg var ute og plukket einer i går. Og dette er vanlig einer. Vi har også noe som heter fjelleiner i Norge, som vokser 500 meter over havet. De er enda litt mer hardføre og robuste, og jeg foretrekker de hvis jeg kan finne det. Men begge funker veldig fint. Fjelleineren den er litt mykere. Og det sies at han har enda mer antiseptiske, antibakterielle egenskaper, siden han er såpass hardfør. Mengde bør jeg også nevne først da. På 25 liter så pleier jeg å ha en tredels eller en halv handlepose vanlig dagligvare. Og så når jeg plukker eineren, så pleier jeg å plukke litt sånn små kvister her og der, i stedet for å drepe en hel einer. Så slipper du også å få så veldig tjukke greiner, for det er jo ikke det vi er ute etter. Vi er ute etter det grønne her. Det er det som lager smaken på einerlogen. Og om det er bær eller ikke bær, det er det like mange meninger om som det finnes bryggere. Mm-hmm. Jeg har ikke merket noe særlig forskjell fra om det er bær, om det er grønne bær eller om det er blå bær. Eineren har jo toårige bær. Det første året er de grønne, og det andre er de blå. Det er jo når de er blå, det er for eksempel det er de som brukes i gin for å sette smak i det. Men de som har smakt både gin og einerlog, de vet jo den, det er noen forskjell egentlig på de to smakene der. Så det er jo det grønne her som vi bruker i einerlog. Men sånn grei regel, altså det er jo tre faktorer når det gjelder einerlog, og det er mengde, temperatur og tid. Så alle de er jo egentlig veldig viktige å tenke på. Jeg kan egentlig gå gjennom to
måte som jeg pleier å gjøre det på hjemme. Hvis jeg har dårlig tid, så gir jeg det et raskt oppkok på 2-3 minutter. Og så sparer jeg litt plass i kjelen, sånn at jeg kan hive på noe kaldt vann etterpå for å raskt komme ned i mesketempel. Så det er bare sånn fiks. Og det fungerer jo helt fint. Det er bare viktig å ikke koke einoren for lenge, for dette, da kommer det sevje ut, og det, da blir det en besk smak som ikke er noe særlig, egentlig. Andre alternativet, det er å la det stå på mesketemp noen timer. Du kan også sette det einoren i på mesketemp kvelden før du skal brygge. Da har du en fin einordag på morgenen. Det er det vi gjør på bryggeriet. Ja. Da har vi det i vaskevannet kvelden før. Så da har du to måter å gjøre det på. Og så får du bare smake deg til med mengde hvis du vil ha mindre eller mer einorsmak. Jeg synes at det, for min del, at det er fint at den ligger der, men ikke dominerer. Den lager jo noe... En liten bitterhet, og litt mørkere farge på selve ølet. Men en del av den fargen den forsvinner under gjæringen, fordi at når du har einerlågen, så er den ganske brun. Men ølet blir gjerne lyst allikevel, når det er ferdig. Så er det jo bare å ta ut disse kvistene når du er ferdig, og så er du ferdig med einer, for å si det sånn, for det brygget. Det er vel, skal vi si, hvis du har litt mer moderne bryggeutstyr. Er du old school og har en egen meskedunk, så vil du jo da lage et filter av einer der i bunnen. Så det vil jo også sette litt smak på øl om du gjør det. Einer har hatt en veldig sentral del i Norge. På en eller annen måte så har de jo funnet ut at når de bruker einer, så var det mindre sjanse for at ølet ble dårlig eller surt. Og det vet vi jo i dag grunnen til, som jeg nevnte tidligere, at det har antibakterielle og preserverende egenskaper. Så ikke bare brukte de einer i selve ølet. Vi brukte einerlåg til å vaske og desinfisere bryggeutstyret før de brygget. De brukte også einerlåg til å vaske og rengjøre andre ting på gården, rett og slett. Det lager jo også en fantastisk frisk duft av skog og... Ja, det er alltid veldig deilig å komme inn på morgenen når du har laget einerlåg. Det er også mye overtro for gammelt da, knyttet til einer, at det beskytter mot trolldom og så videre. Så det var nok mange av de grunnene til at de brukte det. Det andre er jo at det er evig grønt. Det er tilgjengelig hele året rundt. Så når det er sagt, så er det kanskje faktisk enklere å høste på vinteren, fordi da er det ikke så mye insekter og edderkopper og... sånne ting, så, men det er det som er så fantastisk, at du kan alltid finne einer, og det er lett å finne einer. Se etter en åpen plass i skogen. De liker seg i sola, så hvis du bare går en tur i skogen, ser etter en litt åpen plass, så er du nesten garantert til å finne noe einer. Sist ikke minst da, som jeg nevnte, men det med farge, så det at ølet blir noe mørkere, det trodde de gamle dager betydde at ølet var sterkere, og sterkt skulle det være. Hva tenker du om karboniseringsnivå? Jeg tenker at det, i Brewfather-oppskriften så står det sånn ganske generelt standardnivå, men det må vel være litt vågalt å gjøre det litt mer tradisjonelt? Ja, du kan legge det på 2,2 bar, cirka, pluss minus. Da får du en behagelig fin karbonering. Vil du gå litt old school, så kjører du uten karbonering. Men det er jo for de spesielt interessert. Jeg må innrømme at det smaker jo noe bedre med en karbonering. Men
Du trenger ikke gå noe særlig høyere enn det. Og karbonere på flaske, så pleier jeg bare å bruke Eldorado sukkerbiter. Så har jeg en bit på 0,33 flaske, eller to biter i 0,5, eller tre i 0,7. Det er alltid grei karbonering. Det fungerer bra. Hva med drekkekar? Hva med glass eller treverk? Hva tenker du? Du bør gjøre begge. Men for å virkelig smake på ølet, så kjører du et litt sånn belgisk stil ølglass med stett, tenker jeg. Det er litt avrundet, og da får du liksom aromaen og alt det. Men så er jo fra gammelt da, så drakk jo vi her av ølboller, sånn som denne. Så det er jo en opplevelse, vil jeg si. En helt annen smaksopplevelse. Og, men du får jo litt av det, liksom, du får ikke tre smak, men det er jo forskjell fra glass da. Så det, du får ikke den rene smaken om du skal bare analysere øl, men du får en god opplevelse som du kan... Da tenker jeg at det var sånn vi drakk i mange århundre før vi bytte om til glass. Og slike ølboller kan du bestille fra Bygland Bryggeri med å bare kontakte oss på e-post eller på Facebook. Så er det mulig å bestille det for oss. Når det gjelder oppskriften også, så er det jo tradisjonelt spennende den kombinasjonen man får mellom malt, humle og gjær. Hva har du tenkt da du satt sammen det? Jo, vi snakket altså vidt om maltbasen i sted, da, at kanskje tradisjonelt så kjører de bare ren pale og pilsmalt, men for å få noe av den karamellsmaken så har vi lagt disse karakler og karaminisk for å få den der. Men du ser jo prosentmessig av maltbasen så er det jo ganske lite. Men det er akkurat den vi skal ha. Tradisjonelt så er jo gårdsøl, de har ganske lav bitterhet, men vi valgte å bruke litt magnum da på 60 minutter for å bare ha den grunnleggende bitterhet i bunnen. Mens så har vi lagt på 15 minutter med SAS, som jeg bruker i flere av våre tradisjonsøl, som gir den litt sånn fin floral smak som bare ikke stikker seg ut, men ligger der sammen i en fin balanse med resten av ølet da. Og så har vi jo da selve kveiken fra Sigmund Janes, som er kjent for å gi det der fine sitruspreget sammen med litt andre slags krydderier, om vi skal si det sånn da. Men den der sitrusen, den setter liksom spissen på ølet. Da er det veldig viktig at man faktisk pitcher på rundt 40 grader, og så lar det være, ligger rundt der de under stormgjæring. Men så synes jeg ikke det er egentlig nødvendig å holde det på 40 grader etter det. Da kan du la temperaturen gå ned til vanlig romtemperatur til du ønsker å sette eventuelt på cold crash. Enig. Og jeg tenker også at det er jo at litt stressfødmer og sånne ting, og det er jo ganske typisk for stilen. Mye på grunn til at den koker såpass lenge. Men supert, Torkjell. Veldig koselig å ha deg innom. For mine seere, hvis du er interessert i å få mer fra Bygland Bryggeri, hvor er det enkleste enn å finne Notodek? Hvis du vil vite mer om Bygland Bryggeri, så er det best kanskje å gå inn på Facebook. Så har vi en sånn intern nyhetsgruppe som heter Bygland Bryggeri inn i natt. Eller så prøver jeg å legge oppdateringer andre steder også, som Instagram og så videre. Men det er en fin nyhetskanal for å vite hva vi holder på med. Vi har også en hjemmeside, bygland.beer, hvor du har generell informasjon om de forskjellige produktene våre, og hvordan du kan komme i kontakt med oss. Supert. Men da oppfordrer jeg folk rett og slett bare til å høre det. Og så til å prøve kittet. Når du ser den videoen her, så er det faktisk en uke til neste Odinsdag, så brygger jeg den. Og fredagen etter det, så smaker jeg på den.
Så det er bare å følge med, og så takker vi for i dag. Tusen takk.